ikke lenger hvorfor, eller om det gjorde vondt en gang. For jeg døde av det. Hva var det nå jeg var igjen? Et dyr, alene med sin mor, i myk og snehvit pels på isen, 88 grader nord. Hvorfor slo de meg ihjel? Og hva galt hadde jeg gjort? Aldri skadet den levende sjel. Kanskje nettopp det var feil, og så slo de meg ihjel. Hvem er jeg? En fiende av hva? Deler jeg skjebne med fler? Hvem er de? Hvor kommer de fra? Jeg fikk et slag i hodet, og så husker jeg ikke mer. Het jeg Ivan og satt i Sibir, var jeg gerilla i El Salvador. Het jeg Pepe i kamp for mitt land, hvorfor fikk jeg så blodige sår? Kanskje var jeg på flukt på havet, mens mitt hus eller hjem sto i brand. Var jeg farlig fiende av staten? Het mitt hjemland Afghanistan? Jeg fikk et slag i hodet. Jeg husker ikke lenger hvorfor, eller om det gjorde vondt en gang. For jeg døde av det. I en grøft i Khomeinis Iran ble jeg sparket av støvleben. Jeg ble skutt på en liten kafé og slengt i en rennesten. Jeg er død, men nå husker jeg alt, hvem jeg er helt fra klubben falt. En sel, nei, en ung polakk i et fangehull i Warszawa, eller no farget pakk. Jeg fikk et slag i hodet, men jeg aner ikke hvorfor. For jeg døde av det.